Hva synes du det å spille denne kampen mot Brann? Det jo ja, en tøff kamp. Nei, det som du sier, en veldig tøff kamp. Veldig gøy kamp å spille. God ramme. En kul stadion å komme på. Og det er to gode lag, så en tøff kamp å spille. Og veldig deilig at vi ender opp med å vinne. Bjarte sier at dere var forberedt på at det ville bli en tøff kamp, og at Brann skulle være god. Men at det skulle være så voldsomt trykk fra start, var dere forberedt på det? Nei, vi visste at de kom til å gå ut i 100, så det var egentlig veldig, det var jo svagt og skuffende også at ikke vi klarte å ta vare på ballen i starten og drepe litt av det momentumet de hadde. Det varte nok litt for lenge, så heldigvis så fikk de ikke et mål i den perioden. Denne kampen taper dere jo 10 av 10 ganger hvis dere er den formen dere var i fjor, og så vinner dere den i år. Hva sier det om Viking 2023? Jeg er litt lei av å snakke om fjoråret. Nei, nå spør jeg hva det sier om Viking 2023. Vi er et helt annet lag nå. Vi gjør mye bra. Vi kan ikke snakke om forrige høst hele veien. Og det kan ikke være sånn et spøkelse som man skal liksom tenke over. Nå er vi et godt lag. Vi har fått inn mange nye spillere. Vi har en mentalitet som omstiller etter hver kamp. Og jeg synes vi er flinke til å håndtere ulike situasjoner. Og i dag så er vi veldig, veldig gode i forsvarsspillet. Veldig lojale i strukturen vår. Og egentlig, selv om de har mye ball, og ja da, Brann skaper jo en del sjanser, men de er ikke vanvittig farlige. De har skapt mye, mye mer mot andre lag, og ja, de er jo ikke tapt hjemme i år før denne dag, så vi vet at det var en tøff kamp. Så blir det en del kok, og det er mye tøffe dueller. Du går jo ned for telling noen ganger. Hvordan er det som spiller når hjemmefansen piper deg av banen, holder på seg? Jeg er vant til at mange piper når jeg spiller, så det er sånn det. De er veldig flinke på å bryte ned spillet når vi har overganger. De lager mange frispark, og så synes jeg de er flinke de fasene til å roe litt ned og bare ja, slappe litt av i de øyeblikkene der det kanskje tennes litt for høyt. Hva synes du om forsvaret i dag? Jeg synes de er enorme. Jeg synes det er helt fantastisk. Jeg synes de er... En ting er at David han har vært god og egentlig drit veldig, veldig lenge, men jeg synes Diop var helt ekstrem i dag. Rollen han har tatt etter G var skadet helt fantastisk. Han fortjener så mye skryt, og Patrick er en matchvinner i dag. Begge bekkene våre, Shane og Bjørs er jo avgjørende til målet, og synes at forsvaret er helt fantastisk, og så synes jeg vi som lager forsvarer oss egentlig veldig, veldig godt i store deler, og selv om Brann kommer med et lite trykk, så skaper det ikke så all verdens mot slutten der. Jeg synes at vi er jo farligere på til 2-0 enn de er til 1-1. Og hvordan skal dere ta Bodø-Glimt om en uke? Nei, vi har lyst til å ta det på litt av det samme. Vi må spille vårt spill. Vi har vårt energinivå hjemme. Forhåpentligvis blir det nesten fullsatt stadion. Og det trykket vi har på hjemmebane og den selvtilliten vi har fra disse kampene må vi ta med. Så vet vi at vi møter et utrolig godt fotballag. Så skikkelig, skikkelig toppkamp. Er det sånn at den 12. mann, felt og hjempublikummet, kan bli forskjellen på søndag? Definitivt. Så jeg håper at alle som har mulighet tar turen. Det er gøy å være Viking-spiller om dagen, det er gøy å være Viking-support om dagen. Dette her kan fort bli en kamp som kan bli husket i lang, lang tid. Så vi skal være veldig godt forberedt, og så skal vi møte dem uten frykt og ha trua på at vi skal slå dem. Tusen takk for at du tok deg tid, Zlatko. Lykke til neste uke.